Synonyms. Da kom vi i gang. Vi skal starte på notat 3. Dere finner kopi av dette på fronter. Og hovedtemaet som vi skal starte på i dag, det dette med hypotesetesting. Vi skal ta litt fra kapittel 8 først. Om noe som heter T-fordelingen. Og så begynner vi i kapittel 9. Det et viktig kapittel med begrepsapparat for det vi kaller for hypotesetesting. Så temaene for i dag blir da dette her med T-fordelinger, det har med estimering med små utvalg. Så en intro til hypotesetesting, og så vet ikke helt hvor langt vi kommer, men jeg er temmelig sikker på at vi ikke klarer å bli ferdig med notat 3 i dag. Så vi må ta det rolig. Dette kommer til å være litt viktige begreper som vi må prøve på. Så vi starter her nå og går litt videre fra det vi holdt på med i kapittel 8. Hvis dere husker problemstillingen, så var det å ha en stor gruppe av objekter, som vi kalte for en populasjon, og så se på et litt lite utvalg, relativt lite utvalg, og så regne ut, eller observere en verdier av den variabelen som vi er interessert i. Du husker at her er på en måte objekter, det kan være studenter eller whatever, og så er vi interessert i en spesiell variabel her sånn. Kanskje forbruk på mobiltelefoner, eller legemshøyde, eller det kan være hva som helst, men et eller annet som er en tilfeldig variabel. Og den parameteren som vi tenker på i populasjonen, det er da egentlig forventningsverdien til denne variabelen. Så vi snakker om gjennomsnitt i populasjonen, eller noe annet. Gjennomsnittlig mobilforbruk blant norske studenter, det er det samme som forventningsverdien til x, hvis x er en tilfeldig studentsforbruk. Og måten å estimere dette på, det er å ta et utvalg, beregn x-strek og beregn standardavvik i utvalget. Og så vi litt sist på at vi fikk da feilmarginer i estimatet. Så du kan estimere og få et annet tall, men det som er interessant statistisk, det er også feilmarginene. Så hvor mye bommer vi med 99% sannsynlighet? Det er det vi kaller for feilmarginer, og vi husker fra sist at de kom ut som sånne tall som dette her. Vi kaller dem gjerne for ME, margin of error for engelsk. Og denne Z-alpha-holdet her sånn, den kommer jo fra normalfordeling, fra standard normalfordeling. Poenget var på en måte å kutte av en sannsynlighet 1 minus alfa inni her, hvor alfa er et lite tall. For eksempel 0,05. Det blir 1 minus alfa 0,05. Og da jobber vi med et 95% konfidensintervall. Og det tallet sett alfa halve der, det er jo akkurat det som kutter av sannsynligheten alfa halve her sånn. Har dette en standard normal for ditt variabel. Det var en litt sånn teknisk vei fram til det der, men formelen er jo grei nok, og vi vet hvordan vi finner disse typene fra tabell eller med Excel. Og det som var nøkkelresultatet til det er det som står her sånn. Hvis vi sier så på
Egentligen så tänkte vi på x-streck av genomsnittlig utvalt som en stokastisk variabel. Så såg vi att vi kunde snakke om fordelingen til den. Så visste det seg med store utvalg og så videre, så var den tilnærmet normal fordel. Vi kunne standardisere den og lage dette dyret her. Og dette blir en stokastisk variabel, en tilfeldig variabel, hvis du vil. Og den har til vår store lykke en veldig enkel fordeling, nemlig i hvert fall med god tilnærming, en standard normal. Og det var da hvis en utvalgsstørrelsen var tilstrekkelig stor. Vi sier et eller annet sted så må vi si at n ikke lenger er stor nok. Det sier vi som, som regel rundt 30. Så det vi skal se på nå i første omgang, det er rett og slett hva hvis vi sitter i en situasjon og har et utvalg som faktisk ikke er så stort da. Hva kan vi gjøre da? Svaret er at vi skal gjøre noe veldig tilsvarende. Det eneste vi må gjøre er å legge en liten ekstra antagelse på fordelingen til denne x-variabelen vi studerer her sånn. Og så må vi bruke en annen fordeling enn standard normal til slutt her sånn. Og det er det som kalles for t-fordelingen, ja. Du kommer til det. Så hvis n er stor, så er det greit, vi har feilmarginer av denne formen her sånn. Men hva hvis n er under 30? Så svaret er som jeg sa her nå, vi må bytte ut denne her med det vi kaller for en t-fordeling. Og vi må gjøre oss visse antagelser om at det er en spesiell fordeling for de opprinnelige variablene. Det betyr at vi må faktisk anta at disse her x-ene er normale. Det er litt viktig å prøve å forstå begge disse tingene. Hva betyr dette her først? Når jeg sier hva betyr antagelsen om normalfordelingen her, så er det en antagelse på selve den variabelen som vi undersøker. Så ja, man kan se dette her på litt forskjellig måte, men alltid når vi tar et utvalg, vi velger ut noen representative objekter her sånn, kjører dem over her til utvalget, og så observerer vi variabelen for den første, for den andre, og ned til n. Og disse her er i utgangspunktet stokastiske variabler. Når vi tenker på dette her som et eksperiment, da. Og det er jo det vi gjør når vi gjør resten. Og det betyr at vi kan jo ha hvilken som helst slags fordeling, egentlig. Og det vi sier her nå, da, det er at denne metoden vi skal frem til, den vil ikke fungere lenger uansett fordeling her sånn. Så vi må anta at denne er normal. Det betyr med små utvalg. Kan vi bare bruke den metoden som vi kommer til, hvis fordelingen i utgangspunktet er tilfeldig. Så er to eksempler her, en hvor det åpenbart ikke vil fungere å bruke en tilsvarende metode. Fordi vår opprinnelige variabel ikke kan være normal. Så la oss ta norske boligmeglere da, som populasjonen er sånn. Så vil vi anslå eller estimere gjennomsnittlig antall salg per uke for en boligmegler da. Da er jo x-en her sånn
vil være like antall salg. Antall salg i en gitt uke. Så tenker vi oss, vi kan ikke observere alle meglere alle uker og så videre, men vi kan observere noen meglere i noen uker, og da får vi observert et antall salg, kanskje han solgte 1, hun solgte 0, og hun solgte 2. Men vi skjønner at disse verdiene på variablene er typisk veldig ofte 0 sikkert, og noen ganger 1, og i veldig gode uker så kan det være 2, og en veldig sjelden gang 3. Men det er en veldig diskret variabel som sikkert har en veldig sånn... Jeg vet ikke hva som er mest vanlig, antagelig sålder vi selv ikke en gang en lærer i snitt. Hvertfall ikke i måneden. Så det er sikkert en sannsynlighetsfordeling som ser... ...for sånn ut. For den opprinnelige x-variabelen. Og det er... Det er helt umulig at dette er i nærheten av en normal fordeling. Så hvis du skal estimere denne myen for den type problemstilling, så er vi nødt til å ha et relativt stort utfall, sånn at vi slipper dette her ekstra ting. Andre eksempel, vi kan tenke oss at vi i stedet ser på prisen på borettslagsleiligheter i Molde. Ja, da er jo x i... Så hvert objekt her er en solgt leilighet, og x er prisen, som i utgangspunktet igjen er stokastisk. Og hvordan vil vi tenke oss at de prisene havner? Jo, en leilighet kommer her, en annen kommer her. Sånn. Men det er da, altså, typisk vil det være forskjellige priser på alle boligene, og det vil kanskje ligge, vi tenker oss som en kontinuerlig variabel her, sånn. Og så er det mulig å diskutere for eller mot, men det er kanskje helt urimelig å tenke seg at den basic fordelingen på prisene er noe i nærheten, i hvert fall av en normal fordeling. Det er klart, dette kan man forske på, dette kan man også teste litt med staten. Statistiske metoder, men i utgangspunktet så er det i hvert fall mye mer rimelig å tenke seg en normalfordeling i eksempel 2, og helt fullstendig umulig å tenke seg det i eksempel 1. Så det betyr kort sagt at vi kan muligens få pålitelige feilmarginer fra små utvalg i dette tilfellet, men ikke her. For ikke ta vekk alt for mye som kommer av ukene. Så da sier vi at det er greit. Vi får anta det vi undersøker, den variabelen vi undersøker, er i utgangspunktet nær normalfordelt. Det får vi ta med oss, og så ser vi på... Vi gjør nå akkurat det samme som før. Vi ser på x-strek fra denne gang et lite utvalg. Så lager vi oss den typen her. Det er da en standardisering igjen av x-strek. Så det er akkurat det samme som før. Bare at vi får ikke lov til å si at denne her er standard normal fordelt lenger. Vi er nødt til å bruke en litt annen fordeling med små utvalg. Derfor så kaller vi den ikke lenger for z, men vi prøver å skille og så kaller vi den for t. Så sier vi at vi bruker t-fordeling
Så da må vi snakke litt om T-fordelingen, det har dere helt sikkert ikke, eller i hvert fall ikke i statistikk 1, tror jeg det er noe snakk om det. T-fordelinger, det finnes en hel skau av dem. Så det finnes for hver heltal. Årlig 1, 2, 3, og så videre. Så finnes det en T-fordeling. Med så denne K-en her er på en måte en slags parameter i disse fordelingene, og vi kaller det for antall frihetsgrader. K. Skal vi gå inn på hvorfor det heter det? På engelsk så heter det degrees. Og hvis du sjekker på web og sånt om dette her, så vil du veldig ofte se at det kalles av en eller annen grunn for students to distribution. Det har ikke noe med studenter å gjøre sånn sett, men det har med han som oppdaget og jobbet med dette her. Han var av en eller annen grunn ikke interessert i å publisere ting i sitt eget navn, så han lagde vitenskapelige artikler og sendte dem inn bare som underskrevet med student. Så derfor er det veldig tett med hva er det han heter? Han heter han Golden, tror jeg. Eller Fischer? Ja, jeg husker ikke. La oss se litt på den. Hva skriver du? T-distribution har det engelsk. Så får vi her ser du på Wikipedia. Så kan man lese litt om dette. Man må ikke lese alt for mye, for det er veldig komplisert som du ser nede her, og heldigvis så trenger vi ikke å fordype oss i særlig grad om dette. Det vi ser her på figuren her sånn, så er det forskjellige T-fordelinger. Og du ser at de ligner veldig på normalfordelingene, de er bare mer, litt mer spredd ut liksom. Hvis du har en standard normal her sånn, så vet vi at den går fra 0, 1, 2. Når det begynner å komme tre standardavvik opp her sånn, så er det basically ikke noe sannsynlighet igjen. Så her ligger den klistret ned på linja sånn. Mens en T-fordeling med, i hvert fall med lave frihetsgrader, for eksempel 1 og 2, det er den rød og antagelig blå kurvene, den ligger litt mer sånn her. Hvis vi skriver T2, en T-fordeling med 2 frihetsgrader, så er dette en standard. Og jeg kan betrygge dere med at vi skal aldri drive og regne på disse tettighetsfunksjonene. Vi skal bare lære å bruke noen enkle tabeller. Og bruke Excel litt for å jobbe med disse her. Vi skal bare for moro skyld finne ut hva man kan gjøre. History. Ja, gosset. Så han publiserte statistiske eller vitenskapelige arbeider og underskrev med pseudonym student. Han jobbet på bryggeri, på Guinness bryggeri. Jeg vet ikke hvorfor han ville være, men det står her litt om det her hvis det er noe. Så, det,
Så det vi trenger å vite foreløpig. Vi har forskjellige av disse t-fordelingene, og jo høyere den frihetsgraden som står her er, jo nærmere kommer den til å ligge klistret på standard normalfordelingen. Dette kan kanskje være en med 10 frihetsgrader. Da bare litt notasjon. Vi kan skrive da vi skriver sånn her, for å snakke om at en variabel er for å presisere at en t-fordeling med, hvis vi sier, blir antall frihetsgrader. Samme, han betyr et degrees of freedom virkelig. Her bare som en T7 er for eksempel en T-fordelt variabel med 7 frihetsgrader. Så gjør vi akkurat det samme som vi gjorde for normalfordelingen. Bare at vi tegner nå en T-fordeling, og når vi tegner en T-fordeling så ser de alltid sånn her ut. Det er ikke mulig på den skalaen eller på den figuren å se forskjell på en t-fordeling og en normalfordeling. Eneste måten å gjøre det på er når vi tegner inn her sånn, så vil du se at den er litt mer sånn strukket. Så vi definerer nå for en liten sannsynlighet A, så definerer vi T A. Som det tallet som kutter av sannsynlighet A for gitt t-fordeling. Og da skjønner dere at det noen ganger er behov for å presisere hvilken antall frihetsgrader vi snakker om. Og da skriver vi noe sånt som dette her. Så t0,05 7 frihetsgrader er et langt tall. Det kutter av 0,05 her oppe for den spesielle t-fordelingen. Og vi skal finne ut, dere skal se hvordan vi kan finne ut hva dette er, men akkurat nå trenger vi ikke å se eksatt hvor. Så dere kommer til å se at disse tallene her sånn, de kommer til å spille akkurat samme rolle som disse set A eller set alfa halve for standard normalfordeling. Så det er klart at hvis vi kutter av, hvis vi har t-alfa holde her nå, og minus t-alfa holde der, så er disse fordelingene symmetriske, akkurat som normalfordelingen. Så når vi kutter av alfa holde her oppe, og det samme her nede, da har vi til sammen kuttet vekk alfa, så da må det stå igjen 1 minus alfa mellom her. Det er det som, det blir det samme som før, vi kommer til å bruke dette inn i kompetensen. Så da summerer vi opp hovedresultatet i det vi har gjort så langt. For estimering, vi ser nå på et utvalg av data, hvor vi antar at datapunkten er normalt fordelt. Så lager vi oss denne drøken her sånn, kaller for t, og så sier vi at, eller det store resultatet er sånn, det er at vi kan nå si eksakt hva slags fordeling dette her skal ha. Vi har en t-fordeling med akkurat n minus 1 frihetsgrader, hvor n er utvalgsord. Så har vi et utvalg med 20 objekter, så må vi bruke 19 frihetsgrader i beregning av konfidenssituasjonen, og så videre. Okay,
Så dere husker kanskje den utledningen av konfidensintervall med store utvalg. Da sa vi at dette er standard normalt. Kan vi få se. Så sa vi, ok, da må jo den set være mellom pluss minus set alfa halve med sannsynlighet 1 minus alfa. Så satt vi inn denne brøken. Så regnet vi ut til vi kom til et uttrykk hvor mye var i midten av en ulikhet, og så hadde vi to grenser på utsiden, som da ble x-strek pluss minus den feil. Så vi kan skrive ned bare startpunktet der sånn. Vi må da ha minus t opp for å holde, mindre eller lik x-strek. Ny. Og S over oppnå 1, mindre enn pluss T oppholdet, med sannsynlighet 1 minus alfa. Og så er det bare å regne seg nedover på akkurat samme måte som før, så kommer vi til at my må være mindre eller lik x-strek pluss t alfa halve s over root av n. Og så nå tilsvarende på denne siden her, så la oss bare den minus. Så du får da feilmarginer som nå ser sånn her ut, og den t-fordeling og antall frihetsgrader er utvalgsstørrelsen minus 1. Vi kaller det, ofte for et t-intervall, bare fordi det er basert på t-fordeling. Alternativt et z-intervall. Basert på standard normal hvis det er store utvalg. Z-intervall med t. Ja, så det er litt sånn, kanskje forvirrende, men dette resultatet her sånn, det er egentlig veldig generelt, men når vi har store utvalg, så vil disse t-fordelingene være så like normalfordelingene, så da får vi basically samme resultat om vi bruker z-intervall eller t-intervall. Derfor så har man av og til, man tenker seg at man bruker z-intervall for store utvalg. Og t-intervall for små intervall. Men man gjør ikke noe feil om man bruker t-intervall generelt. Du vil si at statistikkprogrammer, sånn som ja, Excel kan gjøre det, men SPSS og sånt, de bruker generelt alltid t-intervall. Fordi for et dataprogram så er det ikke noe. Det er ikke noe mer komplisert for en computer å bruke T eller Z for det spiller inn. Men for oss mennesker så er det kanskje litt lettere i hvert fall første omgang å jobbe med standard normalt. Kanskje ta et eksempel. Vi går tilbake til noe vi gjorde på aller første forelesning i kurset, tror jeg. Som et eksempel hvor vi da bare kom med noen svar som vi ikke kunne forklare i dag, men som vi kan prøve å forklare nå. Det var dette her med
to typer butikker, Rimeka, denne varekjeden, eller dagligvarekjeden, som skulle etablere seg i Norge, men som hadde data fra Stockholmsområdet for to typer butikker, da. De små, mysige butikkene og de store, maxi-butikkene. Og det man var ute etter var driftsmargin. Og forventet driftsmargin. Nå vil vi kalle dem med en for det er to forskjellige forventede driftsmarginer her, antagelig. En for de store sentrene og en for de små butikkene. Og vi vil finne 95% konfidensintervall for begge de to. Så da starter vi med Maxi, det er da egentlig mye 2. Her ser vi på dataene at utvalgstørrelsen er 15. Sånn at vi må bruke denne metoden med T-fordelinger. Da har et lite utvalg. Og så skriver vi her. Så ser vi at vi er nødt til å anta at driftsmarginen fordelt, eller individuelle driftsmarginer for disse kjøpesenterne er normalfordelt. Populasjonen her er på en måte et tenkt stort antall av maxi kjøpesenter eller store butikker. Vi har et veldig lite utvalg. Og X er driftsmarginen i hvert enkelt av disse herfra. Det er en tilfeldig variabel, og metoden med T-fordeling forutsetter at vi må anta normal fordeling. Dette er igjen ikke noe som jeg kan stå her og bevise at det vil være tilfelle for store dagligvarebutikker. At driftsmarginen varierer selvfølgelig fra butikk til butikk, og at det skjer i henhold til en normalfordeling, det kan godt tenkes. Det er ikke noen helt urimelig antagelse, men jeg har ikke noen bevis for det. Så jeg må hvile på den antagelsen. Ok, så observerer vi x-strek, den var 3,3. Og vi må observere standard av hvilke utvalget. Det var 2,5. Og så kan vi sette opp da konfidensintervallet. Det må være rett og slett ha grenser x-strek pluss minus t. Så skulle vi ha alfa halve. Vi skulle ha 95% konfidensintervall. Vi må ta alfa lik 0,05. Det betyr alfa halve lik 0,025. Så her kommer alfa halve 0,025. Så antall frihetsgrader, det må være n minus 1, altså 14. Så ganget s og det roser med n. Da er det et problem bare, det er å bestemme den karakterisasjonen. Det skulle jeg kanskje ha vist dere før jeg løst på dette eksempelet, men det passer jo bra å se på det nå. Her står det svaret, 2,15 cirka. Men vi må se på hvordan vi finner ut dette. Det gjør vi med en spesiell tabell som forekommer i boka. Nemlig den som heter T-fraktiv. Og den ser sånn her ut.
den tabellen här sån, den ger oss akkurat de tallene som jag kallade för den gir oss TA med, la oss si, ja, V frihetsgrader for noen. Disse kuttpunktene her sånn. Hvis dette er sannsynlighet A, så gir vi oss TA med gitt antall frihetsgrader. Så det er forholdsvis greit, og så er det vel sånn at på grunn av plassmangel så kan vi ikke bruke alle A-verdier, da vil vi ha uendelig mange å velge mellom. Og vi kan til syvende og sist ikke ha alle frihetsgradverdiene heller. Men det er stort sett for, la oss si, opp til 30 at vi trenger disse her, så det er virkelig forløp. Så hva var det vi skulle ha her? Jo, vi skulle ha T0025 med 14 frihetsgrader. Da må vi finne her, er A, eller alfa-holdet. Så finner vi 14 frihetsgrader der, så finner vi da tallet her selv. Så det er, da blir det her 3,3 pluss minus, ja, vi kan runde til 2,14 ganger 2,5, det får roten av 15. Så finner vi et eller annet svar som sikkert er litt riktig. Så dere ser her at det utgjør en god del forskjell om vi nå hadde brukt i stedet det som gjelder for store utfall, nemlig normalfordeling. Da ville vi jo satt inn Z 0025 der, og den er, det var vi husker, 1,96. Så det vi må gjøre med små utfall er basically å bruke litt større feilmarginer, litt større usikkerhet enn det normalfordelingen gir. Vi bruker 2,14 i stedet for 1,96, og det er ca. 10% større feilmarginer. Dette der blir på en måte verre jo mindre utvalg du har, og bedre, altså det blir likere jo større utvalg. Så vi kan bare ta kjapt og se på den andre for pause. Så intervallet er bare regnet grensene, det er fra ca. 2% til ca. 4,7%. Det er 1,9 til 4,7%. Driftsmargin for disse store. Så den andre typen butikk. Det var de små. Her er en lik 57. Det betyr at vi kan velge om vi vil bruke T-intervall eller Z-intervall. Så hvis vi velger et T-intervall, så skulle vi, det er 57 i utvalget, så 1 minus 1 er 56. Skulle vi ha begger 56 frihetsgrader i den aktiven som heter. Det var 1,0025, og så med 56 frihetsgrader. Og så kan vi kikke på tabellen, så ser du at du finner ikke 56 der, men du finner noe som er veldig nær, du finner 55. Du bruker det som en time. Hvis du går litt ned her, så ser du at etter hvert som antall frihetsgrader begynner å bli stort, så kan vi ikke ha med alle sammen. Men du ser på disse tallene her at det
det blir ikke så store forandringer som det skjer først ut i tredje decimal, for eksempel en endring fra 55 til 60 frihetsgrader, så da kan du jo tenke deg at 56 ligger bare litt, litt grann lavere enn denne her. Så hvis vi erstatter den med hvis man får 55 frihetsgrader, så får du jo cirka 2,004. Og sammenlignet med standard normal, så skulle den være 1,96. Så nå er forskjellen på disse to bare cirka 2%. Så da får du et intervall sånn her. Og om vi bruker T-fordeling eller normalfordeling her, det spiller egentlig ikke noen rolle. Det er på en måte andre feilkilder som er sterkere enn disse 2% forskjellsmiddel. Så dette her er en bra estimat. Som basically sier at jeg ser mellom 4,8 og 6%, så vil vi forvente driftsmargin, eller har jeg forventet drift. Så før jeg slipper dere løs i pausens galskap, så bare se på tabellen her, hva som skjer når frihetsgradene vokser nedover. Her kommer vi til 90, 80, 90, 100. Her har vi nede på nesten 1,98. Så her har vi 1% unna normalfordeling i, hvis du tenker på å bruke feilmarginer. Og når dette vokser enda videre, så kryper det bare nærmere og nærmere nedover mot det som står med strek her. Men når vi tenker oss å ha uendelig mange frihetsgrader, da er vi plutselig en standard normal. Og da vil den være 1,96. Så man regner sånn røft alt som er fra i hvert fall 50 frihetsgrader oppover, så kan vi bytte med T-fordelingen din. Ja, vi tar... Vi får vel ta 15 minutter. Stand opp. Pause.